pull up. Can we make it? Make it work. Nå vi på vei til skolen. Det første skoledag. Vi skal ha, hva det, markedsføring? Hva har vi i dag? Jeg tror det markedsføring. Skolen varer fra 4 til 7 på kvelden, så we're just luck. Exciting! Ja! Avocado pasta. Oh, we want to them. Oh, yeah. Sorry. It's okay. With some pesto. Mm-hmm. And mozzarella. Mm. Amazing. Perfect. Film it, also. Yeah. Det var liksom lite annet som det var sin på deg. Det var første gang du gjorde sånn her maskobil. Ja. Men hva var jeg skal bo med? Jeg hadde ikke sett selv. Ja, men det var veldig lenge siden. Ja. Vi tenkte bare, ok, det var et fyrt. Hvordan skal jeg avleve med de her på bil? Og så bildet jeg alle gjerne, så var jeg sånn, åja. Vi var veldig tidlig på det. Ja. Når det. Sånn ser det ut. Det ser ikke så jævla godt ut, men... Drivet godt. Ja, men hva ser du? Bare make avocado pasta. Ja, it's... hva heter det? TikTok pasta? You should try it. Ja. Ja! Ok, så vi måtte... I klassen i dag måtte vi presentere oss. Ja! Det var helt jævlig. Jeg husker ingenting av det. Vi må snakke engelsk. Vi må snakke engelsk. Si, hello, my name is Andrea. Jeg er 22 år. Åh, fy faen. Never again, liksom. Men jeg skjønner ikke hva meg. Perfekt, men litt meg. Det regner skikkelig nå. Jeg tror det bare er sånn. I dag skal vi ta bildet til skolekortet og til metrokortet, så nå vi klar. Egentlig. Det var det som er det, men det var bra. Extra blush. Avblekket. Siden er dere som dere vanlige sin natur, eller siden dere navn er dere? Helt som shiner. Og så bare... Ja. Nice! Perfekt.
det här skulle vi gått med på julmat. Danne. Oh my god. Sweet. Wow.